skåringen. Der skåringen vår, så vidt nå. Oppe der, eller hvem i all verden var det? Glimrende scoring i alle fall. Danskene har altså tapt for Sverige. De har tapt for Sovjet. De har spilt uavgjort 0-0 mot Schweiz. Oi, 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 og så utlignet på en tappe. Og det Mikael Laudrup i samarbeid med Klaus Berggren fra Pisa. Og så var det stakkars Åge Hareide som hadde full Synes vi virker litt, og der kommer danskene igjen, Laudrup og Elkjær, og de andre, og så det straffe. Ja da, det må det være, det må det være, er det, jeg ikke tvil om det. Det var et gjennomspill. Nå er det Rikke Arnesen. Det var Herlofsen som var der, og Arnesen. Og nå er det Rikke Arnesen som skal ta straffesparket. Nå er det Søren Lerby. Nå er det Søren Lerby. Fra Bayern München. Ja da, Hatschi. Midt i mål. 2-1 til Danmark. Og på under 20 minutter så har livet snudd seg. Det er ikke velplassert, men går keeper den ene siden og skutter den andre siden. Men altså ikke før kampen er slutt, for all del. Velby. Den er sterk. Preben Elkjær. Laudrup får gå igjen. Elkjær i posisjon. Her Laudrup farlig. Elkjær skårer. Ja da. Preben Elkjær og Mikael Laudrup. Og dette laget, som mange jo reiste et spørsmålstegn ved, dette laget har på 20 minutter i annen omgang snudd 0-1 til 3-0. Nei, hva sier jeg? Spillemål, det har danskene gjort på 20 minutter i annen omgang. Og se ballene fra Laudrup. Og det er ikke offside, og det er Elkjær, og nå kan alt skje. Se på han. Stor og kraftig. Alt får lagt inn, og så da, og så er det fire. Så er det fire, Klaus Berggren fra Pisa. Klaus Berggren.
Det er et kvarter igjen, mine damer og herrer. Vårt lag har gått til oppløsning. 4-1 på hjemmebane. Det er, jeg beklager om å si det, det er utklassing. Kommer Laudrup på Elkjær igjen, 2-2. Heldig beina halsen. Men det er ikke slutt, Mølby. Nå er det Elkjær der ute og Laudrup i midten. Men nå har jo Danmark hele matchen. 10 minutter igjen. Det vinker, og se her, Berggren igjen, det er fem. 5-1, Berggren, Klaus Berggren. Nå må jeg begynne å telle, Berggren. Har mistet form, fasong, og jeg vet ikke hva. Dette er vel en sannhetens erkjennelse.